Hei Petter, når du skal redigere i WordPress, gjør du det på følgende måte. Kopier inn eller skriv inn URL-en øverst. Går du inn og skriver du brukernavnet ditt. Og så skriver du inn passordet ditt som du har fått en egen e-post på. Trykk på login. Så når du skal redigere noe innhold, så trykker du på sider og alle sider. Og her ligger da sidene. Så for eksempel hvis du skal inn og redigere et eller annet, noe informasjon eller hva det måtte være, så er det sånn at når du holder over de her, så ser du det står rediger. Så hvis du ønsker å redigere på noe, så er det bare å klikke på den. Og da ser du at det her ligger det informasjon. Og da er det rett og slett at man kan klikke i de feltene her, og klikke her nede og skrive inn tekst. For å få litt mer valg i forhold til utseende og sånt, så kan du klikke på her, så kan du velge om det skal være avsnitt og overskrifter og den type ting også. Understreking og ja, vanlig formatering. Når du har skrevet inn innholdet, så kan du trykke på 'oppdater' hvis det er en allerede eksisterende side. Hvis det er en ny side, så må du jo da først innledningsvis gå og legge til en helt ny, så får du en blank side. Og da kan jeg vise hvordan vi gjør det. Hvis jeg legger til en ny side nå, så kan du skrive inn tittel. Og fylle på med tekst. Og da ser du her borte at det er et lagre kladd-felt. Så hvis du driver og jobber med en side, så kan det lønne seg å lagre den som kladd helt til du syns du er sånn rimelig fornøyd med den. Du kan også få forhåndsvisning av siden her, enten å klikke her eller trykke på 'vis siden'. Hvis du trykker på den, så kommer du tilbake. Og ønsker du da å fortsette å redigere på siden, så er det bare å klikke på menyen her, 'rediger side', så er du tilbake igjen. Kan fortsette å redigere. Når du er ferdig, så er det bare å velge 'publiser'. Det som kan være viktig å passe på, det er jo hvor du ønsker å legge siden. Hvis dette her er en side som skal kobles opp imot menyene eller andre ting, så må man på en måte velge hvor den skal legges. Og da er det jo sånn, hvis du ser på menyen øverst, når du ser på nettsida, så ser du at der ligger det f.eks. en av de, er jo guttelag. Det ligger informasjon. Og så ligger det jentelag, selvfølgelig. Og kalender. Og nyttige linker. De ligger da, de som ligger på det øverste menynivået, de ligger helt til venstre. Og de andre som er undermenyer, er trukket litt inn. Så hvis du skal legge inn noe, så er det ofte at du legger det under enten en av de hovedmenyene, eller du kan også velge å legge det under det enkelte lags meny. Som egne undermenyer eller underpunkter under lag igjen. Så veldig kort, så er det det. Hvis du har noen flere spørsmål, så er det bare å sende meg en e-post, så skal jeg prøve å få svare på det så godt jeg kan. Ha det bra!